Da er det en glede og en ære å få lov å ønske deg og dere hjertelig velkommen til Studio Direkte her på TV Visjon Norge. Og det er lørdag, og vi lengter etter våren for fullt 10. april, men heldigvis så vet vi det at vi er nærmere målet i Kristus Jesus. Derfor så spenner vi skikkelig ifra nå her i TV Visjon Norge, og så jager vi imot det målet som ligger der fremme. Men der, da vil vi ha flest mulig med oss. Derfor så vil i kveld alterkallet gå ut til deg og dere som enda lever på utsiden. Du som ikke har tatt imot denne frelsen som vi snakker om hver kveld her på TV Visjon Norge. Så det er viktig å be frelsesbønn og bekjenne Jesus som Herre i kveld. Så det er oppgave nummer én. Og så er det noe som er veldig viktig for oss troende. Det er til å få lov å feire nattverdsmåltidet. Så vi har forberedt oss her med både brødet og kalken. Og da er det sånn at i time to så skal vi dele nattverden i sammen med dere der hjemme. Så hvis du er på hogget nå, så er du med i dette måltidet og bruker denne tida fram til time to og forbereder deg med noe som du kan ta, som symboliserer Jesu Kristi legeme og Jesu Kristi dyrebare blod, som ble utgitt for at du og meg skulle få evig liv i han, i Jesu navn. Men det er bønnekveld, og bønnebjæret har allerede begynt å komme inn her på callsenteret, så du kan bare være i farta nå, send inn til 3221-1313, eller la meg få en sms fra deg, kodord bønn til 2210, og så skal vi betjene deg. Vi skal bruke hele kvelden på dette, dere, sånn at du skal få lov til å oppleve en berøring fra Herren. Og vi har veldig, veldig fine folk med oss i kveld. Jeg skulle til å si at de er fra et annet land, men det er ikke helt sant. De er fra Rogaland, men det er i alle fall et stykke unna, og det er ekteparet Kirsten og Terje Gullbrandsen. Dere drar kjensel på dem. De har vært her på gjestegården en stund, og tidligere så hadde vi bønn- og helbredelsesuker, og flere av dere som ser på i kveld var der. Og vi gleder oss også til at de skal få være med her og betjene mennesker gjennom TV. Når vi ikke kan møtes fysisk i denne tid, så kan vi i alle fall være på lufta. Både på Facebook, men også på linjær TV i de tusener av hjem. Så det gleder vi oss over. Og heldigvis også, så er min kone Miriam Lindseth også med. Så vi har tro på et åndsfylt nærvær i kveld. Vi har tro på at Jesus, han skal gjøre noe for mennesker i kveld. Ja, han vil se til spesifikke ting, så til de store mengdene, mange kollektive bønnebegjær, men også de enkle bønnebegjær, så kanskje bare en person bærer frem. Så vi har tro på en kveld full av forløsning. Vi har tro på at åndsnærværet virkelig skal fylle denne sendingen. Og vi har tro på at Guds ånd skal flyte gjennom kamera og gjennom satellittene og inn i hjemmet ditt og finne veien inn i ditt hjerte. Amen. Så før vi får åpningsordet med Terje Gullbrandsen, så skal vi høre en sang. Og jeg vil dere at dere tar tag i denne teksten på denne sangen, for den har mye med det vi skal snakke om i kveld i forhold til bønn og betjening. Det er Mikael Gjerlestrand, en svenske herlige kar, som synger «Stå opp i tro, vær helbredet i Jesu navn». Vær så god. Ja, jeg skal snakke litt om David, og det er jo en person som veldig mange har hørt om gjennom livet sitt. Men det var noe med denne mannen. Hva var det som gjorde at Gud karakteriserte han som en mann etter Guds hjerte? Hva var det med denne mannen som gjorde at han kunne få en så sterk karakteristikk? Jeg er overbevist om at alle som lyttet til dette, de kunne tenke seg å få den attesten fra Gud. I 1. Samuel 13, 14, så står det, men
men nå skal ikke ditt kongedømme bli stående. Herren har utsett seg en mann etter sitt hjerte, og Herren har befalt ham å være første over sitt folk, for du har ikke holdt det Herren har befalt deg. Det var Guds ord til Saul, som var kongen som var konge før David. Han var den første kongen, Saul. Men det var David som fikk denne karakteristikken, en mann etter Guds hjerte. Det var sånn at når Saul skulle ut og krige, det var mye krig i den tiden der, vet du, så fikk han klar beskjed at han måtte stride mot amalekittene. Og det var jo sånn at amalekittene, de var utenfor pakten som Gud hadde med menneskeheten. Og når han skulle ut og krige mot disse folkene her, så kunne ikke de bli født på ny, disse folkene. Det var den måten som Gud måtte straffe folket på. Og det var jo så mye demoniske krefter som opererte i den tiden, at det er ganske skremmende å tenke på. Det var veldig mye umoral i samfunnet. Tenk bare på Sodoma og Gomorra. Folk har jo sikkert, en del i alle fall, hørt om de byene. Og det var veldig mye umoral. Folk, de tok til ekte og ga til ekte. Og det var massevis av umoral i alle tenkelige former. Og det var personer som kalte seg for transpersoner på den tiden. Og menn og kvinner, de hadde sex med dyr og sex med barn. Alt var ok. Men Gud måtte sette noen grenser. Når disse demonene får herje sånn som de vil, så er det alltid problematisk. Og det her er jo ikke noe populært emne å snakke om i dag. Overhovedet ikke noe populært emne. Men når slike ting fikk lov å florere i det samfunnet der, så satte Gud foten ned. Og det som skjer i vårt samfunn, det er jo det at om du har noen meninger om dette, så er det du som er problemet. Det er ikke de som driver på denne måten. Så det er jo en interessant vinkling på saken. Men heldigvis så kom jo Jesus og gjorde muligheten åpen for at alle mennesker, de trengte ikke å dø for sine synder, sånn som det var i den gamle pakt. Men Jesus kom for å redde menneskeheten. Og i den nye pakten, der kan vi reddes for evigheten, alle, uansett hva vi måtte ha drevet på med. Men en mann etter Guds hjerte. En mann etter Guds hjerte. En kvinne etter Guds hjerte. Det kan jeg tenke meg at du har lyst til å være. Så var det massevis av urolighet, og før at det ble åpenbart på en måte at David skulle bli den nye kongen, så var det veldig mye stridighet mellom Saul og David. Og David, han var jo en kriger etter hvert. Så han hadde veldig mange tilhengere. Så når kvinnene gikk og sang, Saul, han slår tusen, men David, han slår 10.000. Wow, det var jo ikke underlig at stemningen ble dårlig mellom de to. For han fikk flere og flere tilhengere, denne David. Men det gikk 13 år fra David ble salvet hjemme i stua til faren sin. Han ble salvet til konge. Det ble 13 år før han ble konge.
Men David, han syndet fortsatt. Og han hadde jo sett sine øyne på nabokona, Betseba, og kalte henne opp i slottet. Og i stedet for å gjøre opp sin synd, så sendte han Urias ut på slagmarken, så han måtte bøte med livet. For David trodde at han skulle klare å komme utenom det han hadde gjort i forhold til denne Betseba. Det kunne jo ikke være disse tingene som gjorde at Gud sa om David at han var en mann etter Guds hjerte. Det kunne umulig være disse tingene. Men nå skal jeg ta en spesielle ting som skjedde. Og det var det at Gud, han ville ikke at de skulle telle hvor mange våpenføre menn de hadde. Fordi at Gud ville at de skulle stole på han. Og hvis de talte og fant ut at de hadde 600 000 mann, og fienden hadde 1 million mann, så var de jo underlegne og fikk panikk. Så det var Gud ville ikke at de skulle vite det. Han ville at de skulle stole på Gud, fordi at den Guden som jeg tror på, han er en overnaturlig Gud. Han er ikke en Gud som du kan telle opp og finne ut om du kan vinne seier. For gjennom Jesus Kristus og gjennom det livet som David også levde der, så kunne han egentlig vinne kriger med færre stridsfolk enn fienden. Og det var det ikke alltid David forstod. Men han fikk da beskjed at han skulle ikke telle hvor mange kriger han hadde. Men han gjorde det likevel. Og i 2. Samuel 24:10 så leser vi en interessant ting. David fikk et stikk i hjertet etter at han hadde mønstret eller talt folket. Han talte hvor mange våpenføre menn som han hadde, fordi han tålte ikke stole på Herren. Synden er at ikke han stolte på Gud. Ikke alt han gjorde feil. Synden for deg og for meg, det er ikke alt det vi gjør feil, men at vi ikke tror Gud og Guds ord. Fordi at vi har en overnaturlig Gud. Vi har en Gud som er overnaturlig. Derfor så sier David til Herren, og hør på den erkjennelsen. Jeg har syndet grovt med det jeg har gjort. Men nå ber jeg deg, Herre, ta bort din tjeners misgjerning, for jeg har handlet som en dåre. Han legger ingenting imellom. Han sier tydelig og klart at jeg har handlet som en dåre. Han tar ansvar for sine handlinger. Det er en mann etter Guds hjerte som gjør det. Og som straff så kom jo, skjedde det ting, og Gud ga David en mulighet til å velge mellom tre ting som skulle være straffen for det at han hadde gjort dette han hadde gjort. Og da valgte faktisk David at det skulle komme en pest i 3 dager. Men tenk deg, den pesten, det er verre enn korona. 70 000 mann døde på de 3 dagene. Og da, når David ser dette her, så blir han jo helt fortvilet. Og han sier, jeg har syndet. Jeg har gjort det som er ondt. Han tar ansvar. I tillegg så går han videre og så sier han, de andre i farshuset, hva har de med dette å gjøre? La straffen ramme meg, min familie, min slekt. Så han ville faktisk offre både seg selv og sin egen slekt, fordi at han så hvor gale det var. Det er en mann etter Guds hjerte som gjør sånn.
Det er vanskelig for mange mennesker i dag å ta ansvar for sine handlinger. Men hvis David kan være et forbilde for deg og et forbilde for meg, så kan vi gjøre og lese det som jeg har lest og snakket om nå. Fordi at da kan vi se at vi kan også lese fra 2. Samuel 24:20. Og det er bare en fortsettelse av det som jeg har snakket om nå. Jeg har ikke tid til å ta det nå. Men det er interessante ting som viser hvordan David var en annerledes mann enn folket for øvrig. Fordi han tok ansvar for sine handlinger, og han ønskte at Gud skulle ta han selv og sin egen familie, om så det var. Nå skjedde jo ikke det, for Gud sparte de alle. Så det kan vi ta en annen gang. Men Gud velsigner deg til å bli en sånn person som tar ansvar for dine handlinger. Og du vil få merke at du er en mann eller en kvinne etter Guds hjerte. Gud velsigne deg. Ære være Jesu navn. Yes, da har vi fått mannskapet, bønnekrigerne, gjestene, søskene våre inn i studio. Så jeg får ønske velkommen til Kirsten, Terje, har vi både sett og hørt, og Miriam. Så vi skal i fellesskap i kveld være med å be for mange, mange mennesker. Og Terje, det er godt å få be for mennesker. Ja, det er veldig godt. Det er ikke tvil om det, altså. Og nyttig. Ja, det er både nyttig, og så vet vi at vi har det vi ber om. Amen. Vi har allerede fått det. Men Kirsten, si du er hustru, mor og familie, ja, familiemenneske, sant? Der er veldig mange ektepar, så er det tøft. Så ikke er det på en måte så godt i relasjonen, så dere og vi har det. Vi har selvfølgelig utfordringer alle, men det er noen som sender meldinger inn til Visjon Norge, så er det veldig vondt og veldig tøft og veldig vanskelig på grunn av relasjonsutfordringer. Ja. Så kan ikke du lede nå i en bønn? For det er noe som berører oss alle på en eller annen måte. Takk, Jesus, for du kjenner disse personene som vi snakker om her nå, far. Ja. Du vet akkurat hvor de er, og du ser de som har sendt inn disse bønneemnene. Og vi takker deg, far, fordi at de som vender seg til deg, det er en god ting å gjøre, fordi at du kommer i møte, og du, det er nytt å be. Det er nytt å be. Og det er nytte å gå inn i ordet og ta til seg av din tilrette, til ditt ord. For ordet, det skaper det det nevner. Amen. Vi bare takker deg, far, for ditt ord. Bare skal gå ut til disse menneskene her nå. At de får nytt mod og nye krefter. Og at de får nye tro på at livet har noe godt i bakhånd for dem. Jesu navn. Så, far i himmelen, jeg bare ber for de personene. Og jeg bare ber her at de skal få se deg, og at de skal få oppleve løsninger på alle problemene som de står overfor. Og jeg ber for ungene som er involverte her. Det er kanskje både barn, og det kan være barnebarn, familie. Jesus. Jeg ber for de også. Jeg ber for at du har sagt at vi skal kaste all vår sorg på deg, for du har omsorg for oss. Og nå bare kaster vi den sorgen over på deg, så har du omsorg for hver enkelt. Det takker vi deg for. Amen. Amen. Ja, men det var fint. Og så er det heldigvis også mange ektepar som det lukkes for, så på en måte har det veldig bra i lag. Og jeg har lyst til, Terje, at du ber en takkebønn, også for deg. For at det er utfordringer nok for oss alle, og vi må også vise begeistring og glede og ære til Jesus, og i gode dager, sant? Og i den forbindelse, for det, jeg har veldig respekt for ekteskapet, for det er innstiftet av Gud. Og da har jeg lyst, før du ber nå, for jeg er litt personlig, seerne de kjenner meg kanskje for godt etter hvert, men det er at jeg vil bare sende en gratulasjon til mine foreldre, for de har 53 års bryllupsdag i dag.
Så det står det respekt av å ha fått hatt et samliv så lenge. Mange har hatt det mye lenger. De hadde blant annet i det engelske kongehuset, de hadde vært gift, prins Philip og dronning Elisabeth, over 70 år. Wow. Det er lenge. Og mange i Norge også har fått opplevd lange ekteskap og gode relasjoner, et godt samliv. Så det synes jeg vi skal takke for med det samme, Terje. Ja, vi bare takker og priser deg her, for vi kan få lov oss å takke for at det er massevis av fantastisk gode ekteskap. Amen. Og ekteskapet, det har en bedre fremtid enn vi tenker. Og vi bare forkynner for makter og myndigheter som prøver å skape splittelse og elendighet mellom ektefeller, at de skal bare måtte bøye sine knær. Fordi at vi takker deg her for at det er mange tusen ekteskap som er fantastisk gode. Og takk for at du tar deg av hver enkelt og hjelper deg gjennom de utfordringene som de har her. Alle har jo utfordringer. Men vi kan også takke og prise deg her, for vi vet, Herre, at vi vet at den som holder sammen, for de er det mye enklere enn det å gå ifra en annen. Fordi at det er alltid problematisk å gå fra en annen. Så vi bare ber nå og takker deg her for disse ekteskapene som fungerer bra. Ja. Takk for å legge ny ved på ilden her. Og ny kraft inn i ekteskapene her. Vi priser ditt navn. Og lover ditt navn her. Amen. Så bra. Ja vel, Miriam. Ja. Jeg hører det klikker inn. Det klikker inn, vet du, så skal vi bare begynne da. Vær så god. Ja. Så går Terje og så Kirsten. Ja. Tenker med en runde eller to. Ja. Vær så god. Be om at Jesus henter smerter, prolaps og smerter i bein og hofter, og at familien skal ta imot frelse. Ja. Takk for legedom og frelse til dem, far. Tror du må ha brillo i nå? Ja, vær så god. Alt smerter. Be for de som har falt fra troen, for jøder og palestinerne, at de må bli frelst, og at barn og unge i landet vårt kan gå en trygg fremtid i møte, og ikke den loviske trellomskristendommen, ja. Du ser det bønnebjæret der, far, i Jesu navn. Plages med sterke smerter i kroppen. Angst i over 40 år. Er bra i perioder, men er ikke løst fra det. Be også for vår familie om frelse. Er så glad for at vi har Visjon Norge. Det er en velsignelse. Amen. Så vi bare går imot det mørkets krefter og den angsten der, og bare bryter den i navnet Jesus. Det mektigste navnet som finnes. Be inderlig for en nabo, venninne, som har kreft. Hun er oppgitt av legene og er på sykehus. Be om at hun blir fullstendig helbredet i Jesu navn. Ja, kjære far, vi bare takker deg for at ved ditt sår så har hun fått legedom, og vi bare befaler den kreften å gå i Jesu navn. Vi binder den opp i navnet Jesus. Amen. Du, Terje, jeg tenkte på dette bønnebegjæret bunnet av angst i 40 år. Det var innsenderen sin ord. Det er ikke noe vi på en måte tar fram. Mm. Men kan ikke du bare si litt rundt det? For mange sitter fast i noe i kortere tid eller lengre tid. Mm. Men 40 år, det er lenge. Mm. 40 år er lenge, og det er jo veldig få som kan egentlig forstå hvor vanskelig det er å leve med angst. Ja. Men det må jo være en nøkkel. Det må jo være en eller annen mulighet til å komme fri. For det er ikke Guds mening at folk skal gå i 40 år og være bunden opp av angst. Det er ikke det. Og da mener jeg at vi må forkynne det som Guds ord sier. Og Guds ord sier at vi kan tro han for hva som helst. Ja. Og frihet fra angst. Og så vi kan bare be for denne personen her. Far, vi bare takker deg. Ja. Far, vi kan få lov å legge denne personen i dine hender, og du ser vedkommende. Takk, Jesus. Du ser at det, om det er en dame eller mann, det vet ikke jeg, men det er en person som har lidd i over 40 år, Herre. Og
det har kanskje på en måte blitt en vane og en aksept på at jeg skal ha det sånn. I Jesu navn så bare priser vi deg, Herre, for det at vi kan løse denne kvinnen. Vi kan sette denne mannen, eller om det er en mann eller kvinne, du kan sette dem i frihet, Herre. I Jesu navn, Herre, så bare ber vi for disse personene som er bunnen opp av angst, og som ødelegger så mye av livet. Så vi bare priser deg, Herre, fordi at du er en god Gud, som vil at alle mennesker skal leve i fullkommen frihet. Vi får bare et ord her, tilgivelse. Hvis tilgivelse er en del av problematikken, hvis tilgivelse er noe av det som skaper vanskelighetene, så få hjelp av noen til å løse dette, og kom ut i frihet. For det beste av livet ditt ligger foran. Det er ikke sånn at nå går det bare nedover, og det blir elendighet. Nei, det kommer til å gå veldig bra. Men livet består av beslutninger. Ta de rette beslutningene. Amen. Amen. Skal vi slippe Kirsten til nå, tror jeg? Skal vi... Her er det fra Nord-Norge. Svigersønn får... At han får riktig vaksine, har mange sykdommer, ber om helbredelser, har han datter med store ryggsmerter. Og så er det Nord igjen, Nord-Norge. Svigersønn har store smerter og betennelse i beina. Og sønn som er dement, ikke frelst. Mm. Jesus. Frelse for datter og sønn, det er også Nord. Be for oss. Og så er det fra Mortens Hall. Han har Parkinson. Ber om helbredelse. I Jesu navn. Amen. Ja, det er for dame er deprimert. Ja, kjære far. Går imot det mørke i Jesu navn også. Ved at ryggsmerte forsvinner kan nesten ikke gå. Det var fra Telemark. Vi befaler ryggsmerte å gå i Jesu Kristi navn. Og så her skal vi be for en... For kona mi, som har slik forferdelig hovedverk hele tiden, hilsen partner ifra Bryne. Ja. Så vi bare går imot den hauverket der, i Jesu Kristi navn. Mm. Vi befaler dem smerten å gå i navnet Jesus. Vi bare beskytter hodet hennes med Jesu blod. Ja. Mot alle angrep i navnet Jesus. Be for mann, er under strålebehandling, kreft, er bekymret for stråleskader, be om frelse, helbredelse, beskyttelse for stråleskader. Gud velsigne dere, ja, takk for at dere er der. Det var fra Telemark. Balanseproblem, hilsen støttepartner. Og da vil jeg bare skyde inn dette med bein, balanse, stødighet. Det er flere jeg snakker med som har utfordringer med bein, og det kan være slitasje, det kan være betennelse i ledder, det kan være ting som er utslitt, og så videre. Og alderdommen krever sitt, men der står i Salme 121, vers 3, han skal ikke la din fot vakle, din vokter skal ikke slumre. Så her er det to løfter i dette korte verset. Så vi bare takker Jesus for at det er våre bein, vår fot, våre trinn skal ikke vakle. Men takk for en stødig gange, en stabil gange, en sterk gange, sterke bein i menneskers liv. Ja, Herre, du er mektig nok til å komme med nye bein til deg som sliter med disse beina, Herre. Legedom ved dine sår, til veie brakte du, og det takker vi for. I Jesu navn. Ja. Amen. Ja vel, Terje, du har noen, du også? Ja, Vestlandet. Det er en som har store ryggsmerter. Og de ber også om frelse for han. Og så er det en fra Eidsvoll. En som har en sønn som ligger i respirator. Og ber for søsteren hans også. At hun blir frisk. Ber om at hele familien blir frelst. Ja. Det er en hele familie
som trenger en berøring. Og vi bare ber for den saken med en gang her. Det folk på Eidsvoll her, det har skjedd mye positivt på Eidsvoll gjennom årene. Men nå kan det skje en stor helbredelse av en familie som har problemer. Og en person ligger i respirator, en annen er veldig syk. Og de trenger alle sammen å bli frelst her. Så vi bare ber Jesu Kristi navn om frelse og helse for denne familien. Hogsund. Der er det en som må holde senga. Han har vondt i beina og frysninger gjennom hele kroppen. Be om full helbredelse. I Jesu navn. Halleluja. Og så er det en person fra Viken. Har noen symptomer han ikke liker. Full helbredelse og styrke. I Jesu navn. I Jesu navn. Så bra. Før vi får flere bønnebønner fra Kirsten, så må vi ha en sang. Og vi har «Jeg vil gi deg, å Herre, min lovsang». Hør på den. Vær så god. Amen. Da er vi tilbake igjen, og den siste setningen her, vi skal leve hver dag til Guds ære. Det kan være krevende nok, men takk og lov, på grunn av Guds nåde, så er vi gode nok i Jesu navn. Vær så god, Kirsten. Det er fra Trondheim. Be for meg at jeg får en god kristen mann, og at jeg får en ny bolig. Jeg har lyst til å be for deg. Ja. Og for alle de andre som også trenger en god kristen ektefelle. Det fikk jeg. Og jeg unner alle andre at de skal få. Takk, Jesus, for du kjenner alle. Du vet alle hvor alle bor. Du vet hvor alle er. Og nå bare ber jeg, far, for denne personen. Denne kvinnen som ønsker seg en god kristen mann. Og jeg ber for alle de andre også i vårt rundt forbi, som ønsker seg en kristen ektefelle. At de ønsker seg noe godt. Og jeg bare ber at det skal åpne seg en vei. At det skal bare bli sånn som de ønsker seg. Og at de kan få en kristen ektefelle. Og også få en plass å bo som er trygt og godt. Det ber vi om i Jesu navn. Takk for at du gir gode gaver til de som ber. Ja. Og derfor så legger vi alt over dine hender. I Jesu navn. Så var det neste, det var fra Troms. Be for meg, har grå stær på venstre. Flyter så mye væske. Be for mann med kreft. Har kreft i halsen og må få mat gjennom slanger. Be om full helbredelse. Det ber vi om. Halleluja. Takk, Jesus. Takk for din helbredende kraft. Bare går gjennom den mannen nå og utfører mirakler. Så vi bare legger den mannen i dine hender, far. Takk for du tar deg av dette. Både den som har grå stær og den som har kreft, Herre. Takk, far i himmelen. Takk for du gikk omkring på denne jorda og helbredet. Og du er den samme i dag som du var da, for 2000 år siden. Og vi takker deg, far, at du strekker ut i hånd og helbreder i dag, som du gjorde da. I Jesu navn. Be om frelsesvisshet. Det er fra Østfold. At jeg kan høre Gud til. Jeg har hjertesvik. Hjerteklaff skal byttes. Og vi skal be på ryggen og magen. Og det var sukkersyke. Og det har satt seg på øyet. Nå skal vi be for at du får frelsesvisshet. Ja. Fordi at det er enkelt. For det står i Johannes 3,16 at det, for så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Så det tror du på Jesus, så har du det. Tror du på Jesus, så har du det. Så enkelt er det. Mange ganger så kan det være for enkelt. Vi tenker det skal være litt vanskelig, men det er enkelt. Ta imot. Amen.
Og vi ber for helbredelse i ryggen og magen, og for sukkersyken som har satt seg i øya. Vi ber i Jesu navn. Og vi ber for Midt-Norge, vondt i kne og hofte, har leddgikt også. Takk, far, at vi bare kan få legge det over dine hender. De kommer til deg, Jesus, og da kommer de til rette plassen. Ja. For det er du som har det hos deg, kraften, mirakelet og underlige. Du gir, og du gir, og du gir igjen. Amen. Amen. Vær så god, kjære min. Ja, vi bare går imot kreft i lymfen og bukspyttkjertelen hos en mann fra Sørlandet her. Mm. Og vi går imot kols hos en kamerat av han i navnet Jesus. Mm. Og så ber vi for en bror, ja, som skal begynne stråling av kreft på mandag. Det er så deprimerende. Ja. Så jeg takker deg, far, for legedom til brorens herre. Ja. Og vi bare går imot det angrepet som har angrepet brorens. Mm. Vi befaler all kreft, gå i Jesu navn. Vi bare binder opp den sykdommen der i navnet Jesus, og bare befaler han til å forsvinne og aldri mer komme tilbake. Ja. Takk for legedom, Jesus. Mm. Be om frelse i min familie, ja. Min mamma, stefar, søsken og tante, at den får møte Jesus og bli frelst. Be om at min pappa, ja, bare lever for Bibelen. Ja. Takk, Jesus, for bønnesvar, Herre. Be for meg, er redd og urolig for fremtiden, alt som skjer nå ute i verden. Jeg roper på Jesus. Rens meg, ja, og gi meg den hellige ånd, at jeg kommer nærmere deg, Herre. Ja, holder vi oss nær til Gud, vet du, ja, så holder han seg nær til oss. Ja. Mm. Og så vil jeg bare skyde inn at vær ikke bekymret for noe, står det, ja, i Guds ord. Men legg alle ting framfor han i påkallelse og takk i Jesu navn. Så vi har et løfte der også på det som går med bekymring. Så vi skal bare tale ut Guds ord, sånn at det fyller våre omgivelser og fyller oss på innsiden i Jesu navn. Ja, så ber vi om Guds vilje og ledelse mellom meg og en mann. Be om helbredelse for rygg og fot. Ja, Gud, kan jeg kan knapt gå. Så vi bare tar deg til ryggen og foten her nå til denne personen her. Bli lekt i, ja, Jesu navn. Be for psykiske plager, ja, og lengre tids ryggsmerter. Ja, vi bare takker for legedom, Jesus. Så ber vi om frelse for familie og slekt, og en jente som har vendt seg bort fra Jesus. Be også om helbredelse for alle ledd i kroppen min, og at Gud sender meg en kone. Ja. Det ber vi om, far, i Jesu navn, og vi ber om at hele dette bønnebegjæret her skal bli gjort om til takksigelsesemne, ja, i Jesu navn. Halleluja. Halleluja. Amen. Vær så god, Tarja. Ja. Tromsø. En som har leddgikt, at Jesus må helbrede denne leddgikten. Og revmatisme i musklene, som også Herren må ta seg av. Det var i Tromsø, Østlandet. Be for frelse og helse, ja, Jesus, for hele min familie. Og be om fullkommen helbredelse for meg, og be for Israel i, ja, tillegg. Sørlandet, be for meg, jeg har med MS, og hatt det i 20 år, har tatt koronasprøyte, og føler meg litt svimmel, be om at det går over. Ja. Og så er det Sarpsborg. Det er en som blir veldig plaget med beina sine, føttene mine, og det er bare problematisk å gå. Og det er en person i Sarpsborg, dette her. I 1. Peter 5, 7 så står det, «Kast all din sorg på ham, for han har omsorg for deg.» Ja,
Det er godt å vite. Ja, så det er godt å vite når du sender inn et bønnebegjær. Kast all din sorg på ham, for han har omsorg for deg. Ta imot det. Så vi bare takker deg her for disse, disse som vi har lest opp her nå, disse med leddgikt og de som har vondt i beina her, og noen som har hatt MS i 20 år her. Massevis av plager og massevis av utfordringer her. Takk for at vi kan få lov å anbefale deg for disse menneskene her. Og du er jo løsningen for alle her. Så vi bare takker deg her fordi at du løser alle disse sine utfordringer og problemer. I Jesu Kristi navn. Halleluja. Vi bare bryter den der demoniske kreftene som prøver å ødelegge livet til disse menneskene. I Jesu navn. Amen. Amen. Og det som du nevnte også på det ene bønnebjerdet, det var Israel. Ja. Og nå har vi 3 minutter igjen før pause, Miriam. Kan ikke du lede seerne og oss i en enhetsbønn for Guds utvalgte nasjon? Med glede. Kjære far, jeg bare løfter opp ditt hellige land, Herre. Ja. Å, jeg løfter opp Israel og framfor din trone nå, far. Jeg bare ber om at din fred skal senke seg ned over Israel og ditt hellige folk akkurat nå, Herre. Jeg bare ber om at du skal berøre alle barna, alle ungdommene, ja, alle menneskene der i Israel, Gud, på, i alle aldre akkurat nå med ditt nærvær, far. Takk for styrke og kraft til dem som trenger det der, far. Å, Gud, også takk for dem i Knesset. Takk for vekkelse, Jesus, i Israel, Herre. Takk for vekkelse blant dem som er i Knesset, far. Å, Gud, jeg ber om at du skal gi dem stor visdom og mye forstand, Herre, far. Bare ber om at du, Hellige Ånd, skal lede dem og ditt ord, Gud. Må du styrke Benjamin Netanyahu og hans familie og far i Jesu navn, og vi ber om enhet mellom Benjamin og dem som skal regjere og styre sammen med han, Herre. Vi ber om enhet, Herre, og at dine hjertesaker får komme fram i Israel på alle områder, far, på absolutt, og når det gjelder abort og alle områder, far, og menneskesyn og alt, Herre, far. Og vi bare ber om styrke og beskyttelse for Herren og Gud. Vi ber om en sterk Herre i Israel, far. Enda sterkere, far. Takk for blodets beskyttelse over Israel, far. I takket deg, Gud, for alle angrep bare prelle av Israel, far. I Jesu navn. Takk for et godt forsvar, Herre, i Israel, Herre. Og vi ber om fred i Jerusalem, far. Bare velsigne ditt hellige folk, jøden, Herre. Amen. Amen. Ja, men det var bra, og det passer godt at Miriam ba for Israel, for hun het smykke, så jeg nå på skjermen her, med de 12 stammene. Ja. Så det passer veldig godt. Yeah. Men dere, vi går til pause nå. Men jeg vil bare minne om at vi skal ta nattverden etter pausen. Så du og dere som ikke har forberedt dere, har sjansen nå i denne 3-4 minutter lange pausen vi har, til å forberede deg, og så dele med dette spesielle, men flotte, og befriende, og levende, og seirende, og fremtidsrettet måltider i sammen med hverandre, så får vi til et stort nattverdsmåltid ut på eteren i Skandinavia og Færøyene og kanskje andre steder. Så vi er tilbake igjen rett etter pause. Ring inn ditt og deres bønnebegjær 32 21 13 13, eller en sms rett inn her til bønne-iPaden, kodord bønn, mellomrom 22 10. Da er det pause. Vi ses i Jesu navn. Ja. Der var du, vet du, og vi sitter klar her hele kvelden, så det er bra. Og til eventuelt nye seere, så er dette et forbønnsprogram, først og fremst, hvor vi er så takknemlige til Jesus. Både for at vi får lov å be for deg, men også den bønneretten han har gitt oss gjennom den seieren han vant for oss på Golgata. Så enda 2 timer skal vi være sammen, så du har mulighet til å sende inn det du kjenner på i ditt indre du vil ha forbønn for, eller også, ikke minst, et takkeemne eller flere. Det setter en ekstra kvess på kvelden i kveld, for vi blir så begeistret, og vi har lyst å få del i din glede over hva Herren gjør i ditt liv. Amen. Men dere, som jeg sa før vi gikk til pause, vi skal dele nattverden. Og jeg har lyst til å forberede deg også åndelig sett, sånn at ingen av oss tar nattverden på uverdig vis.
Så gjennom denne sangen nå, dere, så har vi alle sjans til å være innenfor Herren med våre personlige liv. For husk på at i nattverden så er det en intimitet mellom den enkelte og selveste Jesus. Og da er det veldig, veldig viktig at vi, hvis det er noe som trengs å tilgis, så gjør vi det. Er det noe vi trenger å omvende oss fra, så gjør vi det. Eller er det en eller annen ting som er med i, og kan stenge og ødelegge, så skal vi ta et oppgjør med det. Og så er vi klar til å dele nattverden på en verdig måte i sammen. Dette enhetsmåltidet, dere. Denne seieren som vi minnes, og det som ligger foran hans annet komme, Jesus Kristus. Så hør på denne sangen. Det er Arvid Pettersen som inviterer. Kom til måltid. Vær så god. Dere, da skal vi lese når Jesus Kristus innstifter nattverden i sammen med sine disipler. Og det er veldig lett å huske hvor det står som vi skal lese fra i dag. For det står i Matteus 26, 26. For her står det. Mens de så, nå holdt måltid, tok Jesus et brød, velsignet og brøt det, ga disiplene og sa, ta og et, for dette er mitt legeme. Og han tok en kalk, takket, ga dem og sa, drikk av den alle, for dette er mitt blod, den nye pakts blod, som utgytes for mange til syndenes forlatelse. Men jeg sier dere, fra nå av skal jeg ikke drikke av denne vintrets frukt, for den dag jeg drikker den ny med dere i min fars rike, i Jesu navn. Så dette er et helt spesielt måltid vi skal ta del i nå. Og det er så kolossalt det Jesus utrettet for deg og for meg på korset. Og der ligger en renhet oppi dette. Der ligger en hellighet oppi dette. Der ligger en rettferdiggjørelse oppi dette. Det ligger noe ekte oppi dette. Det ligger det mest fantastiske og verdifulle som menneskeheten kan gripe tak i, nemlig Jesu Kristi legeme og Jesu Kristi dyrebare blod. Så Herre, jeg har bare lyst til å takke deg for at vi nå skal tre fram for nådens trone og kunne dele dette måltidet i fellesskap. Jesus Kristus, du ser dine barn som nå er delaktige i dette enhetsmåltidet. Ja, det er en jubel og en takknemlighet, en takksigelse og lovprisning som stiger opp til deg for det store verket du tilveiebrakte for oss. Takk og lov, Jesus Kristus, for vi kan ha samfunn med deg på denne måten. Vi kan kjenne en dragning til helligdommen gjennom dette måltidet. Ja, i nattverden så viser den troende noe av den identiteten du har gitt oss her. Og dette er også på samme tid intimt, for det er en relasjon mellom kongenes konge og det verket du gjorde, og den enkelte av dine barn. Det er et seiersmåltid, og det er et måltid full av forventning til det som ligger der fremme. For det er et minnemåltid, for du kommer snart igjen, Herre. Og derfor gjør vi dette så ofte som vi kommer sammen til minne om deg, Herre. Derfor så takker vi deg inderlige Jesus Kristus for brødet som du brøt. Så et bilde på den kroppen din som ble totalt knust for våre misgjerninger. Vi takker deg, Jesus Kristus, for nå er det et unisont nattverdsmåltid i Skandinavia, og vi deler Jesu Kristi legeme i fellesskap i Jesu navn. Amen. Amen. Like så tok han kalken etter aftensmåltidet og sa, denne kalk er den nye pakt i mitt blod. Gjør dette så ofte som dere drikker den til minne
og meg. Ja. Takk for at du ble såret for våre overtredelser. Du ble knust for våre misgjerninger. Straffen, den ble lagt på deg for at vi skulle få fred. Og ved dine sår, Herre, så har vi også fått helbredelse i Jesu navn. Ja. Så vi deler Jesu Kristi blod i sammen med hverandre. Amen. Nå fikk jeg budskap i tunga, skal jeg bære det fram? Vær så god. Rabarala sakintu rala sakinti. Shekibra la sakintu iriandore. Lese kibra la sakinti. Iriandore la sakantu. Kuriandora la sakinti. Shekibra iriandore le sakinti. Kuriandore reberiando. Mine elskede. Det er et bånd mellom meg og dere i dette måltidet. Der ligger noe vakkert i dette måltidet som er utgitt over deres liv. Det er nedlagt en verdi i deres innerste hjerte for at dere skal blomstre og kjenne hvilken Gud jeg er. For jeg ga dere Gudesønn for at dere skulle ha en mulighet å komme til meg. Gjennom min sønn så ble det skille som var skapt mellom meg som skaper og skaperverket. Så var det min sønn som var og er bindeleddet for at dere har en vei til mitt rike. Så dere skal vite at mine tårer for deg er ekte. Når du lider, så lider jeg. Når du ynker deg og snur deg og vrir deg i smerte, så gjør jeg det samme. Men vet du hva? Enhver smerte, den tok jeg og tilintetgjorde i det frelsesverket som dere fikk del i. Derfor, mine barn, så ber jeg dere om å åpne opp og være mottakelig, sånn at jeg får slippe til i deres liv. Ora la sakibra, lese kiriandori reberenendo, iriandori la sakanto, shekibra la sakinto, iriandori, lese kibra la sakanto, shakanto, shekinti, iriandori, lese kibra, ore lese kibro, la sakantori, la sakinti, shekinti, ibri. For når du søker meg, så har jeg gitt deg en garanti gjennom ordet på at du skal finne meg. Du har fått det skriftlig. Derfor så ber jeg deg om å holde fast ved ordet. Om å holde fast ved bønnen. For jeg har så mye mer å utgyte over den enkelte av mine barn. For jeg er en raus Gud. Og i meg så mangler dere ingenting. Derfor så vil jeg gi og gi og gi. Som et barn, vær våken og ta imot i det jeg rekker ut min hand. Ikke la den mulighet gå forbi deg, men ta imot både brød og kalken og den kjærligheten som ligger i den utgytelsen av mitt blod som jeg ga til deg og til hver den som påkaller navnet Jesus Kristus. Amen. Ja. Og dere, da skal vi ha en sang til, og den heter Blodet som rant. Det er Jan Honningdal som synger for oss, og jeg vil at det, i avslutningen av dette så skal du ta til deg disse ordene også i Jesu navn. Vær så god, Jan Honningdal. Amen. Da er Miriam klar med flere sms-bønnebegjær. Vær så god. Ja. Kan dere be for meg dårlig syn, hjertesvikt og diabetes?
Så vi bare går imot dårlig syn og taler til øynene til denne personen og til alle andre som har problemer med øynene. Bli lekt i Jesu navn. Vi går imot hjertesvikt og diabetes også. Ja. Og vi går imot skoliose, og vi taler til fordøyelsen om å bli lekt i Jesu navn og hjertet lekt i Jesu navn. Det var fra Østlandet. Kan dere be om at jeg blir frisk igjen i magen, ja. Ja, tar det til magen, blir lekt i Jesu navn. Ja. Kvinne Akershus, kan dere be for en kvinne, en venninne? Hun har fått kreftsvulst i venstre øye. Hun er en troskvinne, og vi står i tro med henne for helbredelse på ordets grunn. Takk Amen. For forbønn. Så nå bare legger vi hånda på henne her i tro på dette bønnebegjæret, og takker for legedom, Jesus. Og vi bare bruker din autoritet som du har gitt oss. Og vi befaler den kreftsulten her til å gå i Jesu navn. Takk, Jesus. Binden i Jesu navn. Takk for legedom inni øynene hennes. Hun skal se godt og være helt frisk i Jesu navn. Ja. Ektepar ønsker igjen forbønn om legedom for flere lidelser som er bedt om mange ganger, også av Visjon Norge, ja. Ja, takk for legedom og bønnesvar til det bønnebegjæret, Herre. Ja. Blodsukker, diabetes 2, smerter og allergi, eksem og utslett, ja. Må holde seg vekke i Jesu Kristi navn, ja. Å ja, takk for du ser hele dette bønnebegjæret her, også ekteskapet for meg og min mann. Ja, takk for legedom, og du bare griper inn og hjelper her, far, i Jesu navn. Så ber vi om frelse og utfrielse for tre søstre og deres far, ja. Ja, det ber vi om i Jesu Kristi navn. Ja. Og be for en dame som skal åpne at Gud skal åpne nye dører for henne. Og be om frelse, utfrielse og helbredelse for min mor på 91 år. Og vi går imot den forblindelsen som har forblindet henne 91-åringen her. I 91 år. Så vi bare befaler den forblindelsen å gå i Jesu navn. Øynene hennes skal åpne seg, så hun ser at hun må ta imot Jesus. Takk for du bare er nær, og Jesus. Jeg ber om at du skal besøke på en personlig og mektig måte nå, Herre. Og redde henne for evigheten. Amen. Vær så god, Terje, klar. Ja. Det er fra Hakkadal. Be for min kropp og sjel. Frelse for mine barn, frelse og helse for hele familien. Levanger, be for meg høyt blodtrykk, forkalkning i hjertet og vondt i ryggen. Fullstendig helbredelse. Trøndelag, forbønn for hele kroppen. Ja. Mange har masse problemer med kroppen. Og så har du Møre, be for meg hatt slag, bruker mye tabletter og har flere andre sykdommer. Jesu navn. Og Vestlandet, be for meg og for min svigerdatter, som ligger på det siste på grunn av kreft. Og be for mannen hennes, jeg er plaget med ryggen på grunn av benskjørhet. Ja, far, jeg bare takker deg for meg kan få legge alle disse bønnebegjærene i dine hender, Herre. Ja. Takk for du ser alle. Du ser all nøden som ligger bak, Herre. Og vi bare priser ditt navn og lover ditt navn for at de skal få lov å kaste all sin sorg på deg, fordi du har omsorg for hver enkelt av disse tilfellene. I Jesu navn. Amen. Amen. Vær så god, Kirsten. Fra Jæren. Helse og frelse for barn og barnebarn. Og frelse for hele bygda. Ja. Det har vi tro for. Vi har tro for vekkelse, at folk skal bli frelst. Vi har tro for at det ligger en tid foran oss, hvor vi skal få se at mange blir frelst. Så vi bare takker deg, far. Takk for at dette ligger på ditt hjerte også, og at hele bygda skal bli frelst. Takk for at vi skal få se store ting der. Mm. Og så er det en som synes livet er veldig vanskelig, og sitter mye alene, og har vondt på i knær, og vondt for å gå. Jesus vet hva det gjelder. Takk, far, at du er med denne personen.
og vender seg til deg. Vi bare ber for dem i Jesu navn. Det står ikke om det er mann eller dame, men her er det en ung firebarnsmor så hvor ryggen har kollapset i ettermiddag. Hun har veldig smerter og ber om legedom for ryggen. Og så innringer har spiserørbrokk, trøbbel med mage og tarm. Vi legger disse her i dine hender, far. Og vi ber for den ryggen som har kollapset i dag. Vi ber i Jesu navn. Ja. At bare legg hånden på ryggen, så bare har vi tro for at du skal bli helbredet i Jesu navn. Mm. At du skal bare få kjenne at det skjer noe i dette øyeblikk. Ja. Ja. Det ber vi om i Jesu navn. Mm. Amen. Amen. Sønnen skal selge leilighet og ber om god pris. Det gjør vi i Jesu navn. Og et barnebarn som har øresus i 25 år, vi ber om helbredelse for det, i Jesu navn. Helse og frelse for barn og barnebarn. Ja. Og en som kjenner at livet er vanskelig. Ja. Og vi bare ber at det skal bli bedre, det skal bli lys i tunnelen. Amen. Ja. Legger det over dine hender, far. Takk, Jesus. Det var fra Sunnmøre. Amen. Er du flere, Miriam? Ja. Vil dere be for dame at jeg får sove godt i natt, og mitt hus blir frelst i Jesu navn? Ja. Ja, det ber vi om, far, i navnet Jesus. Ber om helbredelse for mitt ekteskap, ja. Amen. Og så kan dere be om at jeg får 100% hørsel på venstre øre. Ja. Så vi bare anbefaler dere som er der hjemme, bare legge hendene på det syke stedet. Amen. Hvis dere kan det. Og nå bare går vi mot dette øreproblemet her på venstre øre. Vi tar det til øret om å bli lekt i Jesu navn. Takk for legedom til andre ører også, Herre, i navnet Jesus. Ja. Be at jeg blir frisk mot det som stenger i halsen. Ja, det er akkurat noe som stenger der. Så det bare går vi imot og befaler til å gå i Jesu navn. Be for enslig mor som har blitt fratatt barnet sitt på falsk grunnlag. Ja, kjære far, vi bare ber, Herre, om at du griper inn i den situasjonen, far. Og ordner opp. Amen. Amen. Be for en ung kristen jente som trenger å bli løst fra schizofreni og posttraumer. Ja, vi bare løser henne ut i Jesu navn, og vi ber om at du skal gå og besøke henne, Jesus, og får et mektig besøk av du, Herre, som løser alle ting. Alle bånd og lenker. Bønnesvar, ja. Be om at ja, det var noe med vaksine her da. Det har hatt så mye vondt. Be om å bli god av hjerteflimmer og tungpusthet. Også hjelp til å gå ned vekt. Ja. Vi ber om at du gjør dette bønnemnet om til takksigelseemnet, far. I Jesu navn. Amen. Så bra. Jeg bare tenkte på det. Kirsten også leste flere bønnebjer her, og Terje også tidligere, og Miriam igjen nå, om frelse for familiemedlemmer, sant? Det er noe som ligger oss alle på hjertet, for vi alle kjenner enten nært eller litt lenger ute i familieforhold eller slekt, mennesker som lever i mørket. Og da er det et bibelvers som jeg bruker veldig ofte. Jeg vil bare oppmuntre deg med, og så jeg tenkte på i dag jeg var inne på bønnesenteret. For her står det, nå er ofte salme 23 mer lest enn salme 22. Men det nest siste verset i salme 22, så det er lett å huske hvor det står. Der står det følgende, etterkommerne våre skal tjene ham, og det skal fortelles om Herren til vår ære. Etterslekt. Amen. Så tal ut Guds ord. Stå fast på Guds ord. Og lev i Guds ord. Så har vi tro på seier for våre bønnebarn. De som vi virkelig har i vårt hjerte og som vi ber for. For vi har tro på at vi skal få se våre berger i Jesu navn. Ja. Vær så god. Ja, Kirsten og meg får en hilsen fra en god venn fra Stavanger.
Så vi hilser tilbake til deg. Og han har et bønnebegjær som høres veldig alvorlig ut. 8 år gammel gutt. Veldig syk i kreft. Far, vi bare takker deg for å se. Du ser denne 8 år gamle gutten her. Å, far i himmelen. Mm. Takk for at vi kan få lov å legge han i dine hender her. Ja. Takk for at du døde for hans synder, selv om han er bare en liten gutt. Men du døde for hans sykdommer, Herre. Og du tok alle sykdommer på deg, Herre. Nå bare takker vi deg, Herre. Fordi at vi kan true denne sykdommen i Jesu Kristi navn. Og vi ber om full helbredelse, full gjenopprettelse for denne 8 år gamle gutten i Jesu Kristi navn. Og at de skal få merke det i hele byen, Stavanger. Ja. I Jesu navn. Amen. I Markus 11:24 så står det, hva enn du ber om i mitt navn, tro at du har fått det. Mm. Og du skal få det. Litt underlig rekkefølge. Tro at du har fått det, og du skal få det. Mm. Gud velsigne dere. Amen, ja. Averøy, at Israel får et ærlig omdømme her i Norge. Ja. Vi har jo vært inne på dette med Israel. Vestlandet, sønnen har ME, han har 4 barn, han ber om full helbredelse. Jervestad, par har 2 døtre, trenger rett ledning angående vaksine. Legedom for kone, svimmel og hodeverk. Bedre økonomi. Gudbrandsdalen. Nervebetennelse i føttene. Hatt i 10 år. Be om legedom. Bergen. Det er en som har vondt mange plasser i kroppen. Og i høyre hofte og er svimmel. Og han puster ustøtt. Be om at Gud må ta alle disse tingene. Sunnmøre, søster med spredning av kreft og kols. Be om helbredelse, om at det blir et vitnesbyrd om Jesus, og at det fører til frelse på mange i familien. I Jesu navn. Så er vi på Sotra, kamerat av en sønn, som har et prostataoperasjon, og nå flytter de han på hjem. Han trenger nok en inngripen fra Herren. Og Sørlandet, han ber om å få helbredelse for en kraftig hevelse i beina. Mm. Og en til på Sørlandet, kreft med spredning, frelse og helse. Det er dame. Ja, skal vi ta noen sju deg? Det er fra Østlandet. En dame som leier en leilighet om å flytte ut av små barn, og det er vanskelig. Gud må hjelpe. Takk, Jesus, for du ser henne, du ser barna, du ser alt. Vi bare legger det over dine hender, far. Ber om et under skal skje, og at det skal skje fort. Ja. En dame som har hjerteproblemer. Takk, Jesus. Du ser henne. Takk for helbredelse. Det er en som vil ha frelste gode kamerater, og det er et godt ønske. Så du får de rette kameraterne. Vi ber om det. Ber at det skal bare legge seg til rette for deg, mann, fra Østlandet. At du får de kameraterne som du ønsker deg, som er frelst. En god menighet å være med i. Så er det frelse for alle i familien. Det går jo igjen. Frelse, det var Haugesund, og så er det Telemark. Frelse for alle i familien. Og så er det sykdommer, og en gutt som er sykepleier og har lite seier. Jesus må hjelpe han og familien hans. Ja. Takk, far. Takk, Jesus, at du elsker menneskene. Ja. Takk, Jesus.
det er helbredelse i ditt navn. Jesus Kristus. For ditt navn så må sykdommen bare gå. Smerter i hele kroppen, Gud vet, er fra viken. Ja. Takk, far. Takk, Jesus. Ja. Takk, Gud i himmelen, for helbredelse. I ditt dyrebare navn. Ja. Når vi hadde en del av disse bønnebegjærene nå, så Terje leste opp spesielt. Det var flere der som hadde eller har kreft med spredning, eller noen er sendt hjem fra sykehuset, for det er ikke mer å gjøre medisinsk. Da er det godt at vi kan gå til overlegen, som er Jesus Kristus. Og nå skal vi gjøre noe som jeg tror ikke vi har gjort i bønneprogram før. Men jeg, Miriam og meg har gjort det, men nå er vi flere her, og jeg vil oppfordre deg der hjemme. Nå er vi to ektepar her, nå tager vi hverandre i hendene, for vi har bruker det som en proklamasjon i åndeverden, enhetsproklamasjon. For det står at det to av dere blir enige og ber om i mitt navn. Så det kan Kirsten og Terje også gjøre nå. Også ja. Du, hvis det er flere i hjemmet ditt, så kan dere alle ta hverandre i hånden nå. Og så skal vi gå imot disse diagnosene som er veldig tøffe og brutale. Og jeg tenkte på det at han sendte sitt ord og helbredet dem, og reddet dem fra graven. Herre, med stor frimodighet så kommer vi fram for deg, med disse kolossale utfordringene i menneskene sine liv. Ja, Jesus, det er så voldsomme og så alvorlige og så vonde og brutale diagnoser at det er tøft nok bare til å lese det opp. Men takk og lov, Jesus Kristus, for du ser disse personene det dreier seg om. Du har skapt disse personene til en plan og en hensikt med livet sitt. Det er ikke til å ligge nede fortelling, men det er til å stå oppreiste og peke på frelsen i navnet Jesus. Det har du skapt menneskene til, Herre. Og vi takker deg, Jesus Kristus, for vi kan få lov til å betakke bønner over disse sine liv, Herre. Takk for de årene du har gitt de hit til, Herre. Men takk også for den tiden som ligger foran. For du har gitt oss løfter på løfter om at den som ber, han får. Og nå ber vi tro i kraft av navnet Jesus, om at din ånd går inn i disse menneskene og løser dem fra lenkene, fra bånder, fra død og fordervelse. Vi taler død over hver kreftcelle nå i Jesu Kristi navn. Vi forbyr deg, du åndsmakt, så herje i disse kroppene sine liv i Jesu Kristi navn. Vi går rett i strupen på deg, du demon, som prøver å ta livet av disse menneskene, og så løser vi ut en Guds herlighet i Jesu navnet over deg og ditt liv. Og vi takker deg, hellige far, for at du har all makt i himmel og på jord. Du er mektig nok til å jage ondskapen ut av disse kroppene. Og vi takker deg for bønnesvaret. Ja, vi jubler for bønnesvaret. Og vi gleder oss over bønnesvaret. Så du er mektig nok til å berøre meg i Jesu navn. Enten en er liten som denne 8-åringen fra Stavanger, eller en er midt i livet, eller kommet enda lenger med livet, så er du mektig nok. Der er kraft nok i deg. Og der er ånd i deg til å reise deg opp igjen fra syke leie. La det komme kreftet inn i hver celle. La poren og fibrene i kroppen komme i rette stand. Og vi begjærer en fullkommen legedom i navnet Jesus. For det finnes en autoritet over alt, nemlig i navnet Jesus. Det er seier over deg og ditt liv i navnet Jesus. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Og her kom du ut av kandessen tur, men det er kanskje deg, Miriam. Ja, det er det. Ja, det er bra det. Så ber vi for to syke barn. Bli helbredet i Jesu navn. Også en liten gutt som har siste nyre. Den fungerer ikke,
be om at hele familien skal bli frelst. Så vi bare går imot det som angrepet nyren hans. Befaler det til å gå i Jesu navn. Vi tar legedom inn i nyren i Jesu navn. Og vi ber Helligånd om at du skal overbevise hele familien om synd, dom og rettferdighet, slik at de omvender seg. Be at bror som fikk Astra-vaksine, at det går bra, og at hovedpulsåret hans blir normalt. Det ber vi om, far, i Jesu navn. Sunnmøre, be om full helbredelse for damer med alvorlig angst og depresjon. Be også om løsning på vanskelig livssituasjon og frelse for hele familien. Ja, ja far, vi bare ber om at du skal gripe inn i dette bønnebegjæret, Gud, og løse opp i dem alle i Jesu navn. Amen. Halleluja. Be for ensom mann, han er redd, og be om at han skal sove godt. Vi ber om det, ja, far, i Jesu navn. Din fred som overgår all forstand, ja, skal fylle hans tanker og sinn. Det ber vi om, far, og at han skal sove godt her, og hans fred skal være stor. Be for en mann som er plaget med smerter i nakke og skuldre. Be også for søvnproblemer, uro og angst, og at denne mannen må bli løst fra røyken. Ja. Vi bare bryter avhengigheten til røyk i Jesu navn. Så tar vi legedom inn i nakke og skuldre, og han skal sove godt og drømme søtt, og vi bare bryter all angst og uro i navnet Jesus. Frykt ikke. Ja. Amen. Amen. Vi skal ha en sang nå, og det passer godt med bare stol på Gud. Og det er det to søstre som synger, Marit og Irene. Vær så god, og dere seere, ta imot. Amen. Da er vi tilbake igjen her, og Terje har en ny bunke med bønnebegjær, og du kan fortsatt ringe inn 32 21 13 13, eller send en sms rett inn på iPaden her, kode og bønn, mellomrom, og så skriver du bønnebegjæret ditt. Nummeret er 22 10. Vær så god. Det er ingen tvil om at det er mye folk som har mye plager. Ja. Og flott at dere ringer inn og tror på Gud. Det er et lite vers som står i Hebreerbrevet, det 11. kapittelet, og det 6. verset. Jeg skal ta og lese det først. Men uten tro er det umulig å være til behag for Gud. For den som kommer til Gud, må tro at han er til, og at han er den som lønner den som søker Gud. Med iver. Det er ikke noe lotteri. Jeg lurer på om Gud er i humør i dag til å helbrede meg. Nei, jeg tror det skjer noe hver gang vi ber. Ja. Og la oss holde fast i det som står her. Den troen som du har inni ditt hjerte, hold fast på den. For den som kommer til Gud, må tro at det Gud er til. Og at han er den som lønner, den som søker han med iver. Stavanger igjen, det er en flott by. Mye smerter, sover dårlig, trenger full helbredelse. Ja. Vestlandet, en dame på 50 år, som kom ut av veien. Enten så kjørte bussen, eller så var hun på bussen, jeg vet ikke. Men hun fikk sjokk, og er helt ut av det. Har mye vondt, og hun ber om å få rette alt og komme i orden igjen. Det er damer som har betydd mye for bygda. Ja. Bergen, høyt blodtrykk og dårlig hørsel. Tonstad, kreft er ikke god. Vestlandet, frelse for hele familien. Dårlig syn. Sverige, mann som har smerter i beina. Det har vært veldig mye smerter i beina, ja, i dag. Østfold, frelse for barn, svigerbarn og barnebarn. 14 stykker til sammen. Amen. Alle trenger frelse. Ja. For vi bare tar disse bønnebegjærene som vi har lest opp nå, og vi bare priser deg, Herre, for du kjenner hver eneste situasjon, hvert eneste menneske, Herre, og du vil frelse, og du vil helbrede, og du vil berøre disse menneskene i Jesu Kristi navn. Og vi takker deg, Herre, fordi at når vi ber i tro, så har vi det som jeg ber om i Jesu navn. Amen. Amen. Vær så god. Det er fra Nord-Norge. To sønner som ikke kommer overens. Og det er vondt for en mor.
Så vi ber bare for at det skal løse seg på en eller annen måte. Vi ber om det. At den misforståelsen eller det som ligger der, at det skal bare løse seg opp nå i Jesu navn. Og hun som ringer, hun er også vondt i kroppen, så vi ber for henne også nå. Så den gutt som har vært i bilulykke og hardt skadet, det er fra Isfjorden. Ja. Vi legger han også i dine hender, far. Vi takker deg for at dine naglemarkede hender, ja, de legger du på den gutten nå, ja, i dette øyeblikk. Takk, Jesus. Takk for at du ble såret for hans overtredelser. Du ble knust for våre misgjerninger. Straffen ble lagt på deg for at han skulle ha fred. Og ved, han, ved dine sår, Jesus, så har denne gutten fått legedom. Det takker vi for, Herre. Takk, Jesus. Har hatt slag. Det er fra Østlandet. Full helbredelse. I Jesu navn. Sliter fysisk og psykisk, økonomisk. Nyseparert. Det er en dame fra Østlandet. Takk for, du, far, for at hun også skal få bare få kjenne ditt nærvær, Herre. Midt oppi det hele. Har stort magebrokk. Kan ikke opereres mer. Har vondt i ryggen. Og ved hans sår har vi fått legedom, skriver hun. Ja. Og det takker vi for, Herre. I Jesu navn. Amen. Ha det så god, Miriam. Vi ber for en ung mor, ja, som sliter med ADD og snev av Asperges. Vi bare taler til hele hun om å bli lekt i Jesu navn. Dame fra Stavanger ønsker forbønn for bindevevssykdom og for plagsom halsbrann. Ja. Takk for legedom, Herre Jesus, til hele kroppen hennes. 100% legedom. Amen. Så Stavanger igjen. Voldsomt til Stavanger hjemme i kveld, da. Be for en ungdom som har møtt veggen om at han må få livsmotet tilbake. Ja. Kjære far, vi bare løfter han opp framfor din trone. Han er så verdifull. Han er så unik, Herre. Han er skapt av deg, Gud, for han er ønsket og villet av deg, far. Så vi bare ber for han, far, at du skal besøke han på en mektig måte. Jeg ber om at ditt nærvær skal komme til han, Herre. Jeg ber om at han skal få bade og svømme i din kjærlighet, far. Vi ber om at du skal berøre hver fiber i kroppen hans med din guddommelige kjærlighet, far. Vi ber om at han skal bli så oppmuntret, så styrke, Herre, at den bare kjenner, yes, det er artig å leve. Jeg skal tjene Gud. Jeg ber om det, far. Ja. Og vi takker for bønnesvar. Amen. Å, det var en fine bønn. Du må ta noen til. Ja. Vil dere be om frelse, den rette ektefellen, ja, og god helse for barna? Ja, far, vi ber om bønnesvar på dette bønnebegjæret, Herre. Be om at en kristen familie med mange barn som ligger i skjul for barnevernet i utlandet, vender hjem og får et godt og beskyttet liv. Ja, far, vi ber om at den familien skal komme inn i alt det du har for dem, Herre, på alle områder. Og vi bare går imot gallestener, svimmelhet, artrose i nakke, i Jesu Kristi navn, full legedom, beskyttelse over jentene, ja, mot covid, og visdom, ja, og vaksine, ja, helse og sunnhet, ja, familie, venner og jobbmiljø. Godt jobbmiljø også. Be at alle hjerter blir som nye, ja, sterke og fine, ja. I Jesu navn og redde. Hjelpe dem som er redde, Herre. Ja. Be for 4 voksne barn om gjenforening og forsoning. Ja, far, vi ber om det i Jesu navn. Amen. Vindafjord, be for en for tidlig født gutt som ligger på sykehus og har fått infeksjon etter operasjon. Be om full helbredelse for den lille. Ja, kjære far, vi løfter denne lille kroppen opp framfor din trone, far. Vi ber Jesus at du bare tar dine naglemerkede hender på nå, Herre. Bare berøre hele kroppen oss, Herre. Bare lege din legedom, Herre, som strømmer fra tronen, fra korset, inn i kroppen til denne lille gutten her. Vi tar da legedom inn i kroppen hans, i Jesu navn. Infeksjon og alt bare forsvinner i Jesu navn. Full legedom. Amen. Og vi binder han opp til den hensikten, planen som du har med livet hans, far. I Jesu navn.
Ja, skal vi ta totteri fra Terje før vi går til pause? Det er en fra Drammen her som skriver: har ikke klart å ta imot dåpen i den hellige ånd. Har ikke klart. Jeg vet ikke om det er en formulering som vedkommende har kommet med, men du trenger ikke klare noe som helst når det gjelder dåpen i den hellige ånd. Alt er ferdig. Og de begynte å tale. Bare begynn å tale, for du har det i deg. Ja. Har du tatt imot Jesus Kristus som frelser, og den omvendelsen er ekte, så har du det i deg. Du har, den hellige ånd har flyttet inn. Amen. Og du kan bare begynne. Og de begynte, står det, om disiplene, når de sto frem på pinsefestens dag. Da sto de frem, og så begynte folket å tale. Så du kan bare begynne å være frimodige i Jesu Kristi navn. Amen. Det er bra, det er viktige bønn. Mm. Sørlandet, en dame som ber til Gud, store smerter og dårlig søvn. Oppland, dårlig hørsel, frelse, helse for familien. Nordland, utslett, klør, kløe og mye vondt. Takk for den gode kanalen. Ja, men det var fint. Nordland, smerte i rygg og føtter, full helbredelse. Ja. Nordland, Nord-Norge igjen, en som har alvorlig nyresvikt, dårlig syn og hørsel. Ber om helbredelse. Da bare legger vi hendene på deg, bønnebegjæret, så Terje leste opp, hvor vi ber og takker for helbredelse i Jesu navn. Vi takker deg, far, for at du er mektig nok til å gå inn i den enkelte sin situasjon her. Ja. Alle detaljene, alt det praktiske, alle relasjoner, alle utfordringer, alle ting som kommer over den enkelte, herre. Men du er så mye større, og du har så mye videre syn og lengre syn enn det vi har. Så du er mektig nok gjennom det ene naglemerket. Å, Jesus, takk for at du rører ved han. Du rører ved henne. Du rører ved dem som trenger å få et møte med deg akkurat nå i Jesu Kristi navn. Du ble naglet fast til korset, og det du gjorde der, det holder for oss alle. Ja. Og det holder alltid. Så takk og lov Jesus Kristus for alle de som tok imot deg. De ga du rett til å bli Guds barn i Jesu navn. Amen. Så vi skal ha mer bønnebegjær, vi skal ha mer ting å ta med oss i kveld, men det viktigste nå skal skje etter pausen dere, for da skal Kirsten og Terje lede deg som ser på, som ikke er frelst. Øve på den rette siden. Øve på fast grunn. Det er godt å ha fast grunn eller fast dekke når vi går på veien og sånt. Vi trenger en faste forankring i livet. Den får vi bare gjennom Jesus Kristus. Ja. Og så et takkeemne her, et herlig takkeemne. Og det har da vært flere som har respondert på et kunnskapsord fra Jan onsdagen, før siden torsdag, på Hallingsgave. Da snakket han om at struma måtte gå i Jesu navn. Og her er en mann, han kunne ikke synge, men etter sånn en bønn som de har skrevet her, så kan jeg synge igjen. Ja, jeg har fått sangstemmen tilbake. Ja. Å, det er så flott med takkeemnet. Ja. Så i neste time, dere, den siste kveld for Studio Direkte, så må du også sende inn og fortelle gledesnyheter, ditt takkeemne, hva Gud har gjort for deg. Men husk, etter pause nå, da er det frelsesbønn. Og vi er tilbake igjen etter noen få minutter. Så Guds rike velsignelse. Velkommen tilbake til oss i studio, og vi har en time til å gjøre på, så du må få gang på bønnebegjæret ditt. Send inn gjennom SMS her til Miriam 3221, nei, kode og bønn til 2210, eller snakk med vaktene, de sitter både her og der i kveld, for at du skal få gjennom ditt bønnebegjær. 3221 13 13. Men Terje og Kirsten, nå er liksom det viktigste skal skje.
Fortell. Alle mennesker, de har behov for frelse. Det er ikke alle som ser det og er klar over det, men det er et behov som alle mennesker har. Og den anledningen du har i kveld, den er unik. Når vi i dag skal be frelsesbønn sammen med deg, så kan du være med på den frelsesbønnen. Og hvis du ber fra ditt hjerte, du vet, menneske, det består jo av ånd og sjel og kropp. Hvis du ber ut ifra din ånd, ifra ditt hjerte, en oppriktig bønn til Gud om frelse, så er han så stor og så fantastisk at han vil frelse deg. Han vil flytte deg inn i en ny dimensjon av livet, som vil være en fantastisk avslutning på livet, om du er 40, eller du er 50, eller 60, eller 70. Og det er jo til og med folk som er over 90 år, og som fortsatt ikke har tenkt at de skal ta imot Jesus. Du har ingenting å miste. Du har kun ting å... Det blir et pluss for livet ditt, uansett hvor gammel du er. Så vi skal nå be Kirsten og meg. Hvis du vil være med på denne bønnen, så er dette en kjempeanledning for deg til å bli flyttet over fra døden til livet, fra Satans makt og til Gud. Be sammen med oss nå. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Takk for at vi kan få lov å komme fram for deg i dag. Takk for at jeg kan få lov å komme fram for deg i dag. Jeg ønsker å legge mitt liv i dine hender. Jeg ønsker å legge mitt liv i dine hender. Jeg ønsker at du tar all min synd på deg. Jeg ønsker at du tar all min synd på deg. Og jeg vil bare be, Herre, om at du frelser meg fra mine synder. Jeg ber, Herre, at du frelser meg fra mine synder. Takk, Herre, for at når jeg sier ja til deg. Takk, Herre, at når jeg sier ja til deg. Så blir jeg frelst. Så blir jeg frelst. Uansett hvor gammel jeg er. Uansett hvor gammel jeg er. Uansett hvordan livet mitt har vært tidligere. Uansett hvordan livet har vært tidligere. Uansett om jeg har gjort mye synd eller lite synd. Uansett om jeg har gjort mye synd eller lite synd. Din frelse, den er god nok for meg. Din frelse er god nok for meg. Så nå takker jeg deg, Herre, for at jeg har fått lov å ta imot deg. Så nå takker jeg deg, Herre, for at jeg har fått lov å ta imot deg. Og at jeg nå kan regne meg som en kristen, som en frelst person. Og at jeg nå kan regne meg som en kristen, som en frelst person. I Jesu navn ber vi. I Jesu navn ber vi. Amen. Amen. Nå er det sånn at det er ikke vanskeligere enn det. Hvis du ba fra ditt hjerte nå, denne bønnen i Samos, da har det skjedd dette underet, at du er blitt frelst. Og du kan bare ta kontakt med noen. Ta gjerne og ring opp TV-Visjon Norge. Og her har vi en frelsespakke som jeg kan sende ut til deg, hvis du er en som har tatt imot Jesus for første gang. Og da vil vi sende ut en pakke til deg, så du får litt informasjon. Og hvis det er noen kristne i nærheten av deg, som kan være deg til hjelp, ta kontakt med dem. For det er ikke godt for deg som en ny kristen å være alene. Du trenger noen å stå sammen med. Så Gud velsigne deg til å ta kontakt med noen kristne som vil hjelpe deg videre på veien. Amen. Amen. Ja, men så bra. Og så er det Miriam. Her er det noen i Forsellebakk. Så takker for et kunnskapsord så de fikk gjennom deg, Miriam Lindseth står der. Takk, Jesus. Og så er det et bønnebier her som jeg har gått med hele dagen. Og det kom inn her tidlig i kveld. Jeg visste ikke om det, men det lå i meg i dag. Jeg tror det er et kunnskapsord på dette til deg som sitter i rullestol. For vi har sett med egne øyne
et trisiffra tall ja. På mennesker som har stått opp fra rullestol i et og samme møte. Så nå vil jeg dere at Miriam skal lede oss i en bønn. Dette er en kraftgjerning dere, sant? Og her, jeg synes det er skrevet veldig fint her. Det er en dame fra Sørlandet, be for meg sitte i rullestol. Det største i denne verden er å tilhøre Jesus. Så nå er vi med, strekk gjerne hendene nå imot retning dette bønnebjerget, og så er vi med dere når Miriam begjærer en kraftgjerning i deres liv. Takker deg Gud for Matteus 10,8, der du sier til oss, helbred syke, vekk opp døde, rens bedalske, driv ut onde ånder. Ja. Og Jesu Kristi navn, så nå bare går vi til hos og sitter i rullestol her, og vi bare befaler enhver sykdom og plage, og det som rammer kroppen hennes, gå, vik vekk fra kroppen hennes i Jesu navn, den kroppen er skapt av Gud, og vi befaler enhver plage og sykdom ut av kroppen hennes i Jesu Kristi navn, og vi taler til kroppen om å reise seg opp fra rullestolen og begynne å gå i Jesu navn, og den kroppen her skal fungere akkurat sånn som Gud er skapt den til at den skal fungere i fullkommen frihet i Jesu navn, og tjene Gud i fullkommen frihet. Takk for bønnesvar og kraftgjerning, Gud, i Jesu navn. Amen. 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 Vær så god, du må ta enda flere på bønnearbeiden. Be for en ung kristen vordende mor som har posttraumer om full helbredelse. Det ber vi om, far, i Jesu navn. Og så ber vi at en far skal være grei mot sønnen sin, at han blir grei mot sønnen sin og hjelper ham med økonomi i tiden han er på skole. Ja, det ber vi om. Og be for en familie i uforskyldt økonomisk krise om løsning. De har advokathjelp. Be for advokaten også, ja. Ja, kjære far, vi bare ber om at du skal gripe inn der og hjelpe dem i den situasjonen som de er kommet opp i, far. Takk for du kan hjelpe dem her, og vi ber for advokaten og far, i Jesu navn. Be at pollenallergi går, og at all allergi, og så sønn kvitt autisme. Be for meg, har så vondt etter at jeg falt, kan ikke gå på foten. Ja, vi tar legedom inn i foten i navnet Jesus. Be om frelse, helbredelse og beskyttelse for en stor familie. Ja. Det ber vi om, far, i Jesu navn. Be om at vi får en frisk og ny vår, sommer uten virus. Be for en grend. Ja. Der det i enkelte hus er mye festing og bråk og motorlarm, ja. Be om nye kristne i ledige hus som kan støtte den vesle kristne forsamlingen. Det var fra Telemark. Ja, vi ber om en gjennomtrengende vekkelse og der, far. Ja. I Jesu navn. Mm-hmm. Ber om helse og frelse for tantebarn og grandtantebarn. Ja, far, vi ber om det i Jesu navn. Be om at jeg får møte med han. Ja, gjenopprette meg, ja. Ingen krefter, ja. Sliter for hardt, ja. Vi ber for den personen i Jesu navn, Herre. Om helbredelse. Be for vår datter på 1 år som har epilepsi. Vi lengter etter full helbredelse for henne. Takk av deg, Jesus, for du tok på det all epilepsi, Herre, for at hun skulle få slippe å ha epilepsi, Herre. Ja. Det takker jeg deg for, Jesus, at det er legedom for hun lille her på 1 år. Og vi går imot epilepsi, den åndsmakta i Jesu navn. Vi bare binder den opp i Jesu navn. Du ånd av epilepsi ut av kroppen til hun lille jenta her i Jesu navn. Amen. Amen. Så du må ta tottet til. Det strømmer inn på bønnen. Ja, det er min nyfrelste sønn skal til Haukeland for undersøkelse av puls. Åra til hjertet. I Jesu navn må det skje et mirakel, ja. Han har fått mye frykt at han skal få et mektig møte med Jesus. Ja, jeg bare ber om at vi bare tar deg til pulsåra som går til hjertet. Bli lekt i Jesu navn. 100% legedom til han. Be for jentene og deres krets, ja, om beskyttelse og englevakt. Helse og liv, ja. Det ber vi om. Be om at vi kan møtes snart, ja, på grunn av korona, ja.
sønn trenger en kristen god dame. Ja, ber om det. Søk på flere jobber, ja. Ber om at jeg får den rette. Ja, vi ber om det, Gud. Ja. Den rette jobben, Herre. Ja. Be om at bønnemøtene i norske menigheter skal våkne. Ja. Og bli brennende redskap for vekkelse. Ja, kom igjen. Bare be for det. Ja, det ber vi om, far, i Jesu navn. Ja. At bønnemøter rundt omkring skal bli oppvekt. Ber om at de rett og slett skal forstå alvoret, Gud. Ja. Og at det skjer ikke ting uten at vi ber. Men at vi må be, Herre. Vi bare ber om at du skal vekke opp bønnens og nådens ånd blant folk, amen, far, amen. I Jesu navn, ja. Herre. Og at folk virkelig forstår viktigheten med bønn. Amen. Amen. Og i forlengelsen av det, så ber vi også høstens Herre om å drive høstarbeidere ut, ja, til sin høst. For markene, de er hvite og klare til innhøstning, men det trengs høstarbeidere. Men vi takker deg, Jesus Kristus, for høstarbeidere vil melde seg, ja, til tjeneste med en oppriktighet i hjertet, i Jesu navn. Ja. Vær så god, Terje. Trøndelag. Ledd, knær, hofter, dårlig balanse. Vestlandet. Frelse og helse for datteren. Mange plager. Nedenes. Dobbeltsyn, høyt blodtrykk, åreknuter. Nord-Norge. Helbredelse for urolige bein. Ja, igjen. Ytre lyngen. Diabetes. 1. Full helbredelse. Nord-Norge. Dame med høyt blodtrykk skal på kontroll neste uke og ber om at ingenting skal være galt med henne. Legedom for hele kroppen. Jesus, vi bare takker deg for at du ser alle disse bønnebjerne som har lest opp nå her. Takk for at du bare berør hver enkelt i Jesu Kristi navn. Halleluja. Takk for du kommer med din salmelse, ja, og din kraft, og berører hver eneste person. I Jesu navn. Amen. Amen. Dere, vi har et ektepar som synger djupt i mitt hjerte, så vi hører litt på den, og så sender du inn enda flere bønnebønner. Husk også takkeemnet, og ikke minst du som sa ja til Jesus i ditt hjerte. Fortell det. Tal det ut. Bekjenn det i Jesu navn. Vær så god. Ja, da er vi tilbake igjen, og Kirsten er klar her med nye bønnebegjær. Vær så god. Ja, det er mange. Det strømmer på. Det er hele, ganske mange her. Og det kommer fra hele landet, og fra Sverige. Fra Harstad, dame, kreft i bukspyttkjertelen. Trenger frelsesvisshet. Ja. Og det er nød for folk som ikke er frelst. Det er be for en tante som trenger å bli frelst, at hun kommer gjennom til Jesus. Det var fra Sørlandet, så er det Vestlandet. Frelse for onkelen som er 93 år. Takk, far. Takk, Jesus, at det... Jeg bare ber om det, Herre, at folk skal få se deg. Ja. Skal få se hvor god du er, far. Ja. Skal få se hvor fantastisk det er å være frelst. Ja. Få et nytt liv på innsiden. Få ordet som gjør underverket. Ja. Jeg ber om det. Vi vet at i Johannes 10:10 så står det at tyven, han kom bare for å myrde og stjele og ødelegge. Men Jesus sier, jeg har kommet for å gi deg liv i overflod. Ja. Og jeg bare ber om at disse menneskene som har nød for de som ikke er frelst, det er mange, at de skal bare få se at Jesus kom med et liv i overflod. Og at disse personene skal bli satt i frihet og få se Jesus. Det ber vi om. Ja, halleluja. Så er det fra Sørlandet. Be for meg og
min lungekreft og kols og dårlige bein, det er en mann. Full helbredelse. Det ber vi om i Jesu navn, at han skal bli helbredet. Mm-hmm. Og at kreft og sykdom må gå i Jesu navn. Og mann med lungekreft, igjen, det er fra Telemark. I Jesu Kristi navn, helbredet i Jesu navn. Ja. Smerter, hofte, skulder, rygg, hodepine, dårlig balanse, ber om helbredelse, det er fra Nord-Norge. I Jesu navn, det ber vi om. Fra Sverige, frelse for sønnen og at han får en kristen kamerat. Det ber vi også om i Jesu navn. Fra Vestlandet, be for en mor og sønn at det blir forsoning mellom brødre. Ja. Og ber om frelse for hele familien. Amen. Gud hører bønn, og det er nytt å be. Og det legger vi også i Herren senere. Og så er det to damer her jeg skal be for. Den ene er ei fra Midt-Norge, så har ryggsmerter, ryggproblem og vondt i ryggen, som sagt. Og den andre, det er ei dame fra Sørlandet, 90 år, så har utfordringer når det gjelder mage og mageproblem. Men da ber jeg dere, og er det flere som kommer inn under dette bønnebjæret, om å legge hendene både på mage og rygg nå, i Jesu navn, og legge den ene bak og den andre fremme, og så taler vi liv over disse stedene på kroppen, Herre. Vi taler overflod av liv på disse stedene, Herre. Ja. Vi taler legedom. Ja. Legedom ved dine sår, Herre. Ja, takk og lov, Jesus Kristus. For troens bønn skal reise den syke. Og så står det noe viktig. Og har han eller henne gjort synder, så skal han få dem tilgitt. Bekjenn derfor syndene for og med hverandre. For et rettferdig menneskes bønn har stor kraft og virkning. Amen. Mm. Amen. Amen. Vær så god. Amen, ja. Jeg har fått et kunnskapsord, det er noen med leversykdom, så Gud vil helbrede det. Bare ta imot i Jesu navn. Amen. Vi bare går imot det angrepet. Ja. Amen. Takk, Herre. Kristen dame som har i mange år sliter med kreft. Hun er dårlig, men har fremdeles tro på at Jesus kan gjøre henne helt frisk. Ja. Be også for kristen dame som har store nyreproblemer, ja. Ja. Tar da legedom inn i kroppen til disse, i Jesu navn. Ja. Kan dere be for meg at jeg kan få meg en ny leilighet som jeg eier, og være glad, og be om at angsten skal gå, ja. At jeg kan være lykkelig. Ja, vi ber om det, far, i Jesu navn, at den personen skal bli lykkelig, Herre. Bare kjenne ditt nærvær, far. Vi bare går imot alt som djevelen har røvet vekk fra den personen her, i Jesu navn. Ja. Jesus. Og så ber vi for foreldre, mammaen som har vondt i føttene, og far som har vondt i beina. Ja, kjære far, den personen omsorg for foreldre sine. Så vi bare ber for dem og far, bare la den legendommen bli en realitet for dem, at de bare kjenner at de har vært helbredet av Jesus. Ja. Takk for bønnesvar, far. Det var fra Stavanger da, og legedom inn i ryggen og i Jesu navn. Amen. Og så dame, ja, som har fått urininfeksjon for tredje gang på kort tid. Medisin har ikke virket, har også mistet smaksansen og luktesansen for ett år siden. Takker for forbund, det var fra Akershus da. Ja. Takk for legedom til den dame her, far, i Jesu Kristi navn. Vi går imot alle angrep. Mm. Så vi ber om helbredelse for dame, fibromyalgi, skoliose, skjev neseskillevegg og flere andre plager. Be også for beskyttelse mot korona. Hun er i høyrisikogruppen. Mange plager stod det her, far. Takk av deg, Jesus. Ja. Du tok på deg alle plager, Herre, for at vi skulle ha fred. Ja. Takk for legedom til denne dame her, i Jesu navn. Amen. Ja. Skal vi ta flere? Jeg tar to til meg. Ja. Skal vi se nå. Be for Manja som har fått benmarkskreft. Takk for et fint program. Jeg tror på Jesus og på forhånd takk. Be om helbredelse av underkjeven min. Ja.
Be for oss, vi er en familie med mye psykiske vanskeligheter, depresjon, manisk-depressiv lidelse og vanskelige relasjoner. Mor og far som venter på utfrielse. Ja. Åh, kjære far. Før Terje slipper til, så var det bare det at du ba om en som ville ha lykke. Ja. Og da står det i Jobb 8-7. Din forrige lykke vil bli liten mot din nye lykke, for den skal være veldig stor. Oh. Så dette verset er til deg, og du kan lese det selv. Jobb, kapittel 8, vers 7. Vær så god. Halleluja. Det var herlig. Ja. Skudeneshavn. En mann som er svimmel, og han får ikke lov å kjøre bil. Det er det verste du kan gjøre, det er å ta sertifikat fra en mann. Ja. Så han har virkelig behov for å bli frisk igjen. Og at svimmelheten forsvinner. Han har hatt en hjerteoperasjon, og legene finner ikke ut av denne svimmelheten. Far, må bare takke deg for han mannen på skuden, sant? Takk for at du ser han her. Og denne svimmelheten, vi bare ber Jesu navn om at du skal berøre denne mannen nå, Herre. At svimmelheten forsvinner, og at alt begynner å fungere sånn som det skal. I Jesu navn. Amen. Amen. Østlandet, be for meg. Er i en sykdomsperiode. Be om full helse. I Jesu navn, bare takk fordi at du bare ser denne mannen, Herre. Og han skal ikke være i noen sykdomsperiode. Det er ikke sånn det virker. Så vi bare ber i Jesu navn om at du bare gir denne mannen fullkommen helse og styrke i Jesu navn, og at han aldri kommer inn i noen som helst sykdomsperioder igjen. Amen. Amen. Sørlandet, be for meg plaget i magen og i tarmen. Trondheim, be for meg. Eksmannen er vanskelig. Ja, det er han nok. Tid. Det er vanskelig å ha kontakt med han, og han har alkoholproblemer. Be om frelse for hele familien. Amen. Østlandet, be for meg. Han har, det var en, skal vi se, ja, det er både en mann og en dame og et barn, ja. Dårlig søvn, har dårlig økonomi, frelse for hele familien. Ja, så fint. Og så er det en som har fibromyalgi, det er det det heter. Det var ikke så lett å lese de bokstavene. Oppland, uhelbredelig kreft i magen. Jesu navn. Barn 15 år faller ut av konsentrasjonen. Jeg tror det er ganske mange barn som gjør det. Jesus, du ser denne situasjonen. Amen. Og så er det i Lofoten, en dame som sliter med schizofreni. Ja, det er vanskelig ord. Ja, det er vanskelig ord. Det er, vanskelig. Det er godt vi kan sende deg til Herren. Ja, han har lest alt på forhånd. Ja. Men det er viktig at vi kan i hvert fall få lese noen av disse her. En mann som ligger på sykehus med korona, ja. Og at han blir frelst, ja. Det er viktigere at han blir frelst enn noe annet. Men at han også blir friske fra koronaen, det her er i Rogaland. Vestlandet, allment tilstanden er dårlig. Mange sykdommer, Gud vet. Gud vet. Og så Sverige, frelsesvisshet. Og så det er noen henvisninger her til noen bibelvers. Amen. Nærbø, dame, svimmel, vondt i rygg og bein. Og Bø i Telemark, at hun får sove godt, ja. Og at hun får rolige bein. Far, vi bare takker deg for alle disse bønnebegjærene, far. Du ser hver enkelt. Du kjenner hver enkelt, Herre. Og disse, alle disse som har sånne problemer med beina, og de har problemer når de skal ligge og sove,
så kribler det i beina, for vi bare ber om at disse beina skal bli helt rolige. Ja. I Jesu navn. Amen. Skal bli helt rolige. Ja. Og de skal få fred over beina i Jesu navn. Og alle disse andre sykdommene som har lest opp, takk for du ser alle sykdommene, og alle sykdommene tok du på deg. Ja. På korsets tre, i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Og dere, nå skal vi få en forlengelse av hvordan den hellige ånd virker i dette programmet. For noen få minutter siden så hadde Miriam et bønnebegjær om lykke, som ble stadfestet gjennom ordet, et vers fra Jobbs bok om lykke. Og så har vi en sang som vi ba frem. Og når vi forbereder oss i dag, som vi skal ha nå, vi kunne ikke vite at den sangen kom i forbindelse med disse bønnebegjærene, men det visste Herren. Mm. Og det er en sang av Roland Utbult. Da skal gleden bryte frem. Vær så god. Ja, det var friske ord og tone det. Men vær så god, Kirsten. Vi har fortsatt en viktig jobb å gjøre her, for behovene deg tar ingen ende. Nei, det er sant. Her er det fra Vestlandet. Det er en dame. Hun får selvmordstanker i angrep fra den onde etter hun vitnet for noen. Bedre nå etter at hun ser på Visjon Norge. Hun takker for kanalen. Og det er litt typisk at gjør du noe for Herren, så setter det inn krefter imot. Det tror jeg vi alle kan erfare. Ja. Men da er det veldig bra at du søker inn til fellesskapet. Mm. Søker inn til Bibelen, ikke minst, og til Visjon Norge, og får se på noe positivt og noe godt. Ja. Og det er kanskje ikke så unaturlig at det kan være litt tøft når du gjør noe rett. Men bare stå på og gjør det som Gud har kalt deg til. Men søk noen til å stå i sammen med, ikke stå alene. Ja, takk. Ja. Men vi bare legger deg i Herrens hender. Vi bare ber for deg i Jesu navn. At du bare skal få kjenne at du får den styrken og den kraften og det motet videre i livet. Mm. Så de som vil ha forbønn for beina sine, full helbredelse i Jesu navn. Dame med betennelse i tykktarmen og sønnen er syk, det er fra Karmøy. I Jesu navn, legger du over dine hender, far. Halleluja. Takk, far. Takk, Jesus. Halleluja. Så er det fra Oslo at sønnen får kontakt med sin sønn, altså gjenforening. Ja. Og frelse for dem. I Jesu navn. Det er en dame som ringer inn. Vi legger det også i dine hender, far. Gjenforening. Be for sønnen, det er fra Buskerud, må bli frelst, at de må bli løst fra ting som de er bundet av. Takk, Jesus, at du løser de ut, slik at de blir fri. I Jesu navn. Det nytter å be. Det nytter for mor å be. Dette er en mann, og det er mann og dame. Det er foreldrene. Og det er nytt å be. Det er nytt å komme frem for Herren med sånne ting. Og en dame fra Halden som ber for hele familien. Og det er 10 stykk. Og vil ha at de skal bli frelst. Amen. Det er fint. Men dere, nå skal vi gjøre noe. Det er bibelsk, for til og med Jesus gjorde det. Han ba 2 ganger, det kan vi lese om et par plasser i Guds ord. For her står det en dame fra Østlandet med dårlig rygg, men ble litt bedre etter forbønn
forrige gang. Hva tid forrige gang, det vet ikke jeg, om det var i går eller om det var noen kvelder siden. Men dere, vi ber for ryggene igjen, ja. Og vi oppfordrer deg og dere med vond rygg, legg hånda på ryggen, eller få noen til å gjøre det på deg. Legg hånda på ryggen nå, i Jesu navn, og så tar du imot en berøring gjennom Jesu naglemerke. Ja, la den ånd som er tilgjengelig for deg virke i ryggvirvlene dine, virke i korsryggen, virke i eventuell skiveutglidning. La ryggen, ryggsøyler, være sterke og robuste, og vi taler til spinalstenose også, om å gå i kraft av Jesu Kristi blod. Amen. Amen. Vær så god. Takk, Jesus. Be at får nok jobb. Ja, kjære far, det er mange nå som trenger jobb, og som har mistet jobben, og sånn, så vi bare ber for denne personen her, og andre, og Gud, som trenger jobb, far. Ja. Du gir dem det, Herre. Her er en person som ber om å få sove hele natta, far. Vi ber om det i Jesu navn. Jesus. Amen. Vil dere be for meg? Jeg har flere skader og mange plager. Jeg ønsker full utfrielse. Ja. Vi bare løser han ut ifra alle plager i Jesu navn, og tar da legedom inn der han er blitt skadd i Jesu navn. Amen. Be om at mannen jeg ikke snakker vondt når jeg ser på visjon. Det er så vondt han snakker så vondt om kristendom. Kjære far, jeg ber om at du skal åpenbare det, Jesus, for han mann her, at han selv skal få et personlig møte med det, Herre. Vi ber om det, og at han får åpenbart sannheten. Ber om at du får med en ny leilighet, ja. Ja. Ja, kjære Gud, det har vært langt bønnebjør her. Ja, en pappa som har vondt i beina, ja, og ryggen. Ber om full legedom, far. Det var fra Stavanger. Kan dere be for meg? Jeg har så vondt i nakken. Dame fra Nærøysund. Tala til nakken om å bli lekt i Jesu navn. Vi binder opp de smertene i Jesu navn. Troms, be for meg. Jeg er så plaget med syreoverskudd. Jeg er også tungert på venstre øre. Takk for forbønn. Ja. Bare legg hånda på venstre øre, og vi tala legedom inn i øret. All døvhet gå i Jesu navn. Amen. Takk for legedom fra syreoverskudd og Jesus. Ja, kanskje. Datter blir kvitt schizoaffektiv lidelse og vekt, ja, rundt livet for meg. Grimstad, ja, kul. Ja, helbredelse, fysisk og psykisk, tung pust, betennelse i kroppen. Takk for legedom, Jesus. Be for kristen mann som har skadet høyresiden i kroppen, ja, fra tærne og oppover i brystmuskulaturen. Be også om frelse og helse for eldre mann som sliter med kreft. Ja, Jesus. Takk for legedom til dem her, far, i Jesu navn. Skal til undersøkelse på sykehuset mandag, ja, at det ikke må finnes noe galt, og at diabetes 2 må gå i Jesu navn. Det var fra Kristiansand. Stor utpostning på hovedpulsåret i magen, ja. Ja, det to av blir enige om å be om, ja, det skal vi få i Jesu navn. Takk for legedom for han, Herre. Hovedpulsåret blir normal i Jesu navn. Syk i 9 år, ja. Ja, takk Jesus, for du bare styrker troen til den personen her, ja. I Jesu Kristi navn, Herre, og vi takker deg, Gud, for legedom, Herre. Amen. Miriam, kan du ta tilbake det bønnebjæret, for jeg kom på noe når jeg sier det. Jeg har vært syk i 9 år, ja. Og sendt inn til forbønn mange ganger, ja. Og da vil jeg anbefale denne personen og andre også, til å begynne å takke. Ja. For vi har bedt for deg, mm. Vi ber for deg, men det er også viktig at vi kommer over i takkemodus. Så kan ikke du, Terje, nå be en takkebønn for denne og flere andre som sender inn
bønnebegjær etter bønnebegjær. Det er veldig, veldig bra. Det kan vi gjøre. Det har vi forankring i Guds ord om. Men det er viktig også at vi kommer over i takkemodus og takker for det verket han tross alt har tilveiebrakt gjennom helbredelsen for oss på korset. Mm. Jeg tror jo at det skjer noe hver gang vi ber. Ja. Hver gang. Mm. Og derfor så tenker jeg sånn at når vi har bedt, så kan man begynne å takke med en gang. Ja. Ja. I stedet for å gå og kjenne etter, eller lure på om man har gjort noe. Ja, det er sant. Det er ikke lotteri dette her, altså. Nei. Det er realiteter, og realitetene, de sier at ved hans år så har vi legedom. Ja. Det er ikke noe som kan muligens komme til å skje. Nei, det skjer. Ja. Vi har legedom ved hans år. Så vi kan være frimodige, og du som har bedt om dette mange ganger, og driver også tenker på at har det skjedd noe? Begynn å takke. I Jesu navn, begynn å takke. Fordi at det skjer alltid noe. Når vi ber til Gud, så skjer det alltid noe. Så vi vil bare be i Jesu navn nå. Far, vi bare takker deg for denne personen her, som har blitt bedt for mange ganger. Ja. Halleluja. Takker deg, Herre, fordi at det er ikke sånn det virker, Herre, at det er et lotteri. Kanskje vi vinner, og kanskje vi ikke vinner. Nei, vi vinner hver gang, far. Mm. Fordi du har alltid svar berett, Herre. Ja. Og du gir den som ber, når vi ber, hvis vi som ikke engang er gode, vil gi våre barn gode gaver. Hvor mye mer skal ikke da Gud gi sine barn de gode gavene? Han har gitt deg det. Ta imot det og takk han. Begynn å takke han i Jesu Kristi navn. Det er en god løsning for din situasjon. Amen. Ja, men det var flott. Ja. Og da passer det godt. Du har en venninne, Miriam, som skal synge for oss nå. Therese Krona. Og vet du hva? Det er navnet Jesus. Halleluja. Da er vi tilbake igjen. Og da er det Kirsten som skal begynne igjen å be for deg. Og på tampen nå så kan du, hvis du er kjapp, ringe eller tekste inn et bønnebegjær. Og så skal vi be. De vi ikke får lest opp, de har allerede Herren sett og vet om. Så vi skal legge hendene på de siste før vi er ferdige. Men nå er det Kirsten. Vær så god. Det er fra Nord-Norge. Det er damer som er deprimert og har en viktig jobb. Ja. Takk, Jesus. Vi legger det foran deg, Herre. Vi gir det til deg, Jesus. Så er det Nord-Norge igjen, og det er en dame som har vonde drømmer om natten. Takk, Jesus, for god søvn. Takk at når hun legger hodet på puta, så skal hun bare få god søvn. Skal hun kjenne at det er godt å legge seg i dine hender, far. Mm. Og du har omsorg for henne. Jesus. Så ber vi for en som har blod, det er en dame, som har at blodtrykket holder seg normalt. Det var fra Buskerud. Takk, Jesus. Og så er det fra Porsgrunn. Barnebarn med familie ruser seg. Uro i familien, ber om frelse for dem. Jesu navn. Det ber vi om, Herre. Mm. Vi legger den familien i dine hender, far, og ber i Jesu navn at det skal ordne seg, at de skal komme ut av rusen, og at de skal få ro i familien, og at de skal bli frelst og løst og satt i frihet. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Vær så god, Miriam. Kan dere be om frelse for min bror og hans to barn? Så står det tre navn i parenteser, da. Ja. Send dem til bønnealter. Ja, det har de gjort, det kjenner de. Ja, de har gjort det. De var så bra da. Så vi takker for bønnesvar på dette bønnebegjæret her i Jesu navn. Har hatt tørre øyne i 30 år og øresus. Tett øregang i mange år. Vil dere be for meg? Ja, det vil vi. Ja. Og det var fra en dame på 75 år. Så vi tar det til øynene og ørene og blir lekt i Jesu navn. Mhm. Be for en mor som har så mange ulike smerter over alt i kroppen. Våkner av pustebesverja. Nå er det bihulene som er angrepet, men tåler ikke antibiotika.
be om utfrielse, ja, fra sykdomsfengselet. Det ber vi om i Jesu navn. Kan dere be for min bror og søster at de blir frelst, ja, hele familien? Be også om urettferdighet innen familien må gå i Jesu navn. Mm. Be at nabo ikke bråker, fester eller, ja, eller flytter, ja. Be om barnebarn. Be om å få barnebarn. Det ber vi om i Jesu navn. Be om frelse for hele familien. Be også om at smertene jeg har i nakken må gå i Jesu navn. Det var fra Geithus. Ja. Vestland, ja, dame. Be for hjerteflimmer, høyt blodtrykk, navlebrokk og åreknuter i venstre legg. Takk for hjelpen. Ja, takk for legedom inn i leggeren, far. Ja. Inn i navlen, Herre, og blodtrykket, Gud, og inn i hjertet. Be om frelse for døtre og svigersønner. Gud vet, det var fra Jæren. Ja, det ber vi om, far, i Jesu navn. Be om at mine sykdommer og smerter må gå i Jesu navn. Vi bare befaler disse sykdommene om å gå i Jesu navn. Ja. Har ikke rettigheter inn i denne kroppen. Amen, det var godt. Vil dere stå med oss i bønn for en venninne i menigheten som har fått beskjed om at hun har fått kreft i spiserøret? Gud er mektig. Amen. Så vi bare går imot den kreften her, ut fra spiserøret i Jesu navn. Amen. Takk for legedom, Jesus. Dame fra Sunnmøre, frelse og legedom til hele familien. Angst og depresjon, gå. Og vi ber om rett leilighet, far. I Jesu navn. Amen. Det er mange som ber om husene. Ja, det er det. I Jesu navn. Men du, Miriam, klokka går mye, ja, fort. Og kanskje du be ei bønn nå for alle disse, så du ikke fått lest opp på bønne-iPaden. Ja. Så ta deg de andre. Ja. Kjære far, jeg bare ber for dem som ikke vi har rukket å lese noe, herre far. Ja. Takk for dem er akkurat like mye verdifull. Amen. Og du har sett dem akkurat like mye som dem, ja, som vi har lest opp, herre far. Mm-hmm. Så vi takker deg, Gud, for dem, herre. Så vi ber om at du skal gi dem bønnesvaret så de trenger og behøver, far, til rette tid. Ja. Vi ber i navnet Jesus. Ja. Amen. Og takker deg for bønnesvar. Amen. Halleluja. Og så har dere, jeg tror dere også må be nå på grunn av tida, så må vi be samlebønn for alle som har kommet inn. Mm. Så hvis dere er klar med det, og så er du også i heimen med fortsatt og ber for de siste her nå, i Jesu navn. Vær så god. Du ber. Mm. Takk, Jesus. Far, vi takker deg for du ser alle disse bønnevierne. Det er mange, men du kjenner de alle. Du vet absolutt alt som står her av sykdom og vanskelige situasjoner, familiespørsmål, masse forskjellige ting her. Bare legge alle disse tingene i dine hender og bare ber og byr, Herre. Ja. Vi byr om at din kraft, den går inn i alle disse situasjonene. Amen. Alle disse familiene som har utfordringer for på helsespørsmål og så videre. Bare legge alt i dine underfulle hender, Jesu Kristi navn. Og han er her som er nettopp flyttet inn på Ullevål med helikopter. Takk for at du bare tar deg av han. Ja. I Jesu Kristi navn. Amen. Takk, ja. Jesus. Takk, far. Takk, Jesus Kristus, at du døde for alle disse. Ja. Og vi bare nevner ditt navn og hvert enkelt bønneemne. Mm. Ja. Jesus Kristus, helbrederen. Frelseren. Ja. Amen. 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 Ja, det var det vi rakk så langt med bønnebegjær. Og det var så veldig flott at du og dere sendte inn deres behov. Det takker vi for. Takker for tilliten. Og vet du hva? Med å sende inn ditt bønnebegjær, så aktiviserer du din tro framfor Herren. Sånn. Han ser ditt hjerte, han ser din troshandling i det du tar en telefon eller sender en SMS. Så Guds rike velsignelse over deg for det. Han vil lønne deg for det i Jesu navn. Ja. Og så skal vi også be for landet vårt nå, ganske kort på slutten. Vi takker deg, Herre, for vi får lov å bo i Norge. Mm. Takk for at vi har det så godt på alle områder, Herre. Takk for at du ser til alle innbyggerne i dette landet, Herre. Og det er en ting som gjelder oss alle. Det er at det er kun gjennom Jesus Kristus
vi når ditt rike. Så vi ber om en vekkelse over landet vårt. Ja, en vekkelse som berører alle disse bønnebarn som vi har bedt for. Alle disse familiemedlemmer som har vært involverte. Alle disse personene som vi kjenner, som fortsatt lever i mørket. Men takk for at de skal få se et stort lys. Og over landet strømte ljoset fram. Lærte vi i en nynorske sang på skolen. Så takk og lov, Jesus Kristus. For vi løfter opp landet vårt. Vi løfter opp kongen av hans hus. Vi løfter opp statsapparatet gjennom statsminister, regjering og storting. Og fylkeskommune og kommunalt plan, herre. Det er valgår. Og vi ber også for landet, spesielt i valget. Takk for at det er dine kvinner og menn som får posisjon til høsten og kan være med og styre og lede dette landet i din retning, herre, i Jesu navn. Amen. Amen. Så viser de her tegn at det er kort tid igjen. Ja, det er kort tid til Jesu gjenkomst, men enda kortere til vi går ut av lufta. Vi må takke Kirsten og Terje, Gullbrandsen og Miriam. Ja. Dere alle, at dere var med. Takk for at jeg fikk være med. Mest av alt så takker vi Jesus for det han har gjort i menneskers liv i kveld. Det er stort å få lov å være med og stå i sammen, sant? Og bære hverandres byrder på denne måten. Så i morgen kveld også er det snutt studio direkte klokka 8. Og ikke bare det, men klokka 11 også er det møte, TV-møte, kun for lovsang, predikant og møteleder, og kanskje en gjest eller to, så følg med på TV Visjon Norge og klokka 11. Guds rike velsignelse over deg og hele ditt hus. Amen.